på introen din. Åh, jeg glemte å bytte Satisfactory intro. Ja. Den glemte av. Jeg så en Holy Flare selv komme opp, så. Åh, ja. Nei, det var feil. Hvis du ser øverst til venstre på streamen min om en liten stund, så har jeg fått en ny animasjon der. Latest sub? Nei, nei. Du ser det når det kommer opp. Står og går sånn, og plutselig så kommer den. Ja, det er ganske normalt at den plutselig kommer. Ja. Så. Ja. Nei, for dere byggespillet jeg så, det så jo interessant ut det. Ja. Tror det, så det skal ikke se bort ifra at... bli med på, men men igjen altså, jeg ser litt grensa med ja, ja, vi loader bare det gamene vi trenger da, vet du, så ja, når du der, ja. Når du er med ja, på den boksen der, ja. Ja, så står det follow me on Twitch eller noe sånt, ja. Ja. Ja, den fikk jeg laget av han Coder Mick som spiller World of Warcraft. Oh, ja. En i England. Ja. Kunne bare sette på tog opp her da, vet du, og kjøre bort for det, hvis du vil ikke. Hva, kan jeg det? Ja, det er ikke noe automatisk tog som går der. Er det ikke? Stream Elements. Okay. Said. Holy Frey is now live. Streaming Satisfactory. Satisfactory dedicated server live now. 28.5.2022. Holy Frey. Kjøre mot www.holyfrey.live. Bakover? Ja, der er ryggen din, ja. Ja, ja, ja. Den veien må du kjøre for å komme til. Raskest mulig komme til... til den maskinen din, skulle jeg da si. Det er bare å gønne på. Ja. Jeg var på min første telttur her onsdag til torsdag. Åh, såpass. Ja. Nei, men det var artig, ja. Ah, såpass, ja. Mm. Ah, kult. Ja. Der ja, kommer jeg til... Ohoi! Ja, så nå kan du bare stoppe opp der da, vet du, og så kan du fly fra på togskina du som du nettopp kjørte over bort, eller sånn. Ja, ja, du får deg sikkert bort dit du skal. Ja, ja, ja. Jeg gjør det. Jeg er borti resirkuleringsfabrikken der, så jeg er helt borti de nukleare fabrikken til Thor. Borti der her, akkurat nå. Mm. Men nå får du til å se om du ser den der kassa di, ja. Der du død. Jeg vet hvor ned han, ja. Det er datt du ned i intet. Nei, nei, jeg var inne på... Ta en safe landing her nå. Ser det ut som resirkuleringsfabrikken fungerer som man skal. Åja, den som jeg har. Nei, resirkuleringsfabrikken som ja. Resirkulerer all nuclear waste. Litt rosa, vet du. Kinky. Så.
bare gå opp i første og hente kassa med. Ja. Det er bare å gjøre. Ja. Skjønne, ja. Der er han, ja. Nei, der ser jeg meg selv, da. Åh. Ah. Ah, ja. E to revive. Åh. Oh. Ja. Reviving. Ja, det går jo ikke an, så du må ta og drepe deg selv, så du får fram kassen, Kim. Da får du fram kassen igjen. Drep meg selv? Ja. Ta altså drep det like du selv ligger der. Ja, hvordan skal jeg drep det da? Nei, du har noe våpen, har du ikke? Beacon. Nei, dårlig med våpen her, ja. Ok. Har du ikke den lille zapperen, eller? Nei. Der! Ser du den? Han sklir bortover. Åh, hva du gjorde da? Nei, jeg revive han. Uff, nei. Den vil jo forsvinne den her da. Vil forsvinne? Ah, nei, satt den seg fast der. Ja, ja. Gjør det. Ja, da må jeg finne meg noe. Jeg har kassen nedpå her også. Ok. Så bare håpe at det er noe våpen i din. Ok. Det er ikke sikkert da. Det er det. Skal vi se om jeg får til å ordne? Nei. Får sikkert ikke å ordne meg noe sånt, nei. Helvete. Hva du tenker på? Nei, så ordne meg til våpen. Jeg kan ta med våpen til deg, for jeg er her i containeren. Jeg er nå. Holy Frey. Kan ta med... Said. Zero Axe 2 has won 5 from the jump catch game. Våpen til deg. Ta med en kopp også. En kaffekopp? Ja, ja. Jeg tar med sånn... Holy Frey. Said. Zero Axe 2 has won 5 from the jump catch game. Kjem det sånn i neste oppdatering, update 6 av spillet her, så kan du ha på deg... Sånn som nå, vet du, så kan du bare ha på én ting på kroppen. Ja. Sånn, så lær om du har på deg andre sko, så hamner det i samme slott som, det du har hestmennsuten på. Ja. Men neste oppdatering, så kan du ha noe på ryggen, du kan ha noe på foten, du kan ha noe på buksa. Du kan ha på deg 3-4 ting samtidig. Ja. Litt mer realistisk, forskjellige bodyslotter, da. Back, head, foot og sånne ting. Ja. Så det blir litt kult da. Mhm. Så der ja, kommer det noe stash, ja. Så er det noe som står igjen for å komme opp da. Her står det ja, det er sikkert andre etasjen der. Det kan sikkert være, ja. Mm.
Jeg står. Sånn, da har jeg hentet en del ting, så da kommer jeg bort til det etter hvert. Det er noen støgge høler der, ja. Så kom fortest bort til dit du er. Der er bortover her, det. Så. Der er du, ja. Sånn. Går vel begge i koma-modus, tenker jeg. Vet du det? Ja, det var. De sa at de har gjort en bitter med den oppdateringen som kom her om dagen nå. Så sa de at de har gjort en bitteliten oppgradering i sumpen. Sumpen? Sumpområdet, det området du kjørte forbi på vei til deg. Ja. I det området har de gjort en bitteliten endring, sa de. De hintet ikke til noe mer. Jeg er sikker for at vi må finne det ut selv. Ja. Xenosapper. Nei, ikke noe... Jeg er bare enkle enn ikke inn i det store sverdet. Nei, det heter noe annet, det. Vet du, ja. Jeg husker ikke, Kim. Får jeg til å se bangen min før jeg kommer fra. Nei, Xenobasher, det. Du har nok av sånne inhalerene når du... Når du har dårlig med liv, så bruker du dere inhalerene der, vet du. Ja, men jeg hadde jo fullt tiden av dattene. Ja. Jeg datte jo fra andre til første. Ja, sånn, ja. Så... Ja, jeg tror nok... Jeg har noe... Flestene har vært valg, jeg tenker. Her ser jeg andre fabrikken din, Kim. Bort med fjellet, nei, oppe med fossen borti her. I Greenland der, vet du, tar du en fabrikk ved en sånn foss, du. Ja, stemmer. Husker ikke hva du laget der, da, men... Her... Laget jeg mye, ja. Jeg hadde noe konkret, og så kom det noen køl, tror jeg, og... Såpass, ja. Manufacturer, så... Kom inn steel pipe. Så pass, ja. Og så... Da var... Skal vi se, parts. Ja.
Encased industrial beam. Ok. Og så var det noe heavy modeler frame. Nei. Faen, bremst da. Faen da, bremst da, den flumpen ikke. Sikkert noe saving nå, tenker jeg. Ja. Må være noe saving nå for noe. Ja, oi. Det har vært en disconnect der. Nå, au. Ok, så på å se. Ja, gikk to skritt, og så network error. Kjøss, man. Jasjen, ja. Ja. Vi får se hva det var for da. Det var saving som gjorde det. Ja. Ja, det rett og slett. Var det det? Ja. Bare join igjen. Ja, jeg holdt på. Ja. Mm. Retry. So, you wanna go out sometime? Fixit hit nummer 23. Fixit hit nummer 20, jeg var jo dritlandet, men jeg kommer ikke helt. Det der vi kan replace your brain eller et eller annet, sånn. Nei, jeg var noe pu-pu av noe slag. Ok. Få på å se. Tor er på å skikke filmen. Gjør det, ja. Nei, yes. Var det hevig ut igjen? Ja, var det også. Hvorfor i svarte skjer det, ja? Vent da, jeg skal starte serveren, og så stoppe den, og så skal jeg trykke på update på den, ja. Da kan det hende at det fikser seg. Mhm. Hvor vi ser da, skal vi se. Starting update, ok. Den blir ferdig da. Det var noen minutter, ja, tenker jeg. Ja, ikke en minutt, tenker jeg. Du, waiting, står det. Fri i morgen, da? Nei, jeg skal ha en tur i morgen tidlig. Ah, ja. For å gjøre klart det mandag. Ah, ja, ok. Og så... Gå på bowling fra 12 til 4. Ah, ja, ok. Bowling, da? Dora, eller? Ja, Dora, sentrum. Ja. Ok, ikke sentrum, nei. Nei. Bowling er morsomt, det. Ja. Det er jo og kult. For det er spandert, da. Ja. Vi ser. Da skal vi se om det kommer, vet du. Det er sikkert bare trykk på den og se om den dukker opp. Server manager, ja. Servers... Og måtte skjermen svart, da. Skal vi se, der, ja. Server is preparing a new game, står det. Mhm. Ok. Jeg holder nå på å spinne til den store gullmedaljen, i hvert fall. Ja, da fikk jeg join. Hobbit er død han nå. Han var ute og kjørte tog, jeg vet du. Åja. Og sikkert tot henne, jo. Mhm. Og jeg var jo på vei... Network Error, jo. Ja, der kom jeg inn igjen.
Nå kan du prøve. Nå kommer du sikkert inn du, tenker jeg. Ja, vi får satse på det. Det er min store intet. Ja. Det var jo den... Den veien jeg fra... Det ryker godt da, B-52'en borti her. Det går mye opp og ned her bortpå, tror jeg, tenker jeg. Her kom toget, atomtoget, det merket jeg. Gjorde litt vondt når du kjørte forbi. Jeg holder på med retry igjen, og så får vi se. Ja, da får du dit da, ja, til slutt. Nå har jeg flikk ikke kommet inn ennå. Ja, nå står det noe skyter på meg, ja. Hallo? Vinket en sånn. En El Toro, ja. Obi-Wan Kenobi. Må spørre han, Kim, om det greia du snakket om. Du hadde lyst til å spørre noe om, Thor. Hvorfor det? Jo. Hva da? Han har sett oss selv. Jaha. Nei, spørsmålet var om du hadde lyst til å prøve å være med oss og spille togspillet som vi holdt på med. Ja, det har jeg mest sannsynlig lyst til, for det så ganske artig ut det dere holdt på med. Very cool, very nice. Hvor mye er for det da? Nei, det er gratis. Gratis? Jep. Det er open source. Eller... Det, du kan laste ned open source-greier, men jeg har den lille fila fra originalspillet som gjør til at du kan spille det, da. Ja. For du kan bare laste ned og spille det, men har du den originalfila som jeg har, så får du alle de, ekte, de originale lydene og greier. Det er vel jeg må ned og ta på meg vesten, ja. Ja, det knatter jeg godt opp her, sier. Så jeg kan, skal vi se, jeg kan ta og sjekke opp det nå, sånn. Her. Så, selve spillet er hvor stort. Det sender jeg bare til deg gjennom TeamViewer her, skjønner du. Så lite er det. Så lite, av 200 megabit, ja. Skal vi se. Ja, det er jo ikke det engang, sånn. Jeg skal oppdatere det, for å se. Jeg lurer litt på hvorfor jeg har mistet liv. Det må være fordi at du hadde jo fullt liv når jeg startet i sted. Hører jeg ekko ut da du snakker, Kim? Gjør det? Ja, da jeg satt... Jeg hører meg selv også. Hører jeg? Da må jeg ordne volumen til en Tom Erik igjen her da. Hører jeg. Går det greit nå, eller? Nei, jeg hører litt nå. Hallo. Hallo. Nei, jeg hører ekko ta meg selv, da. Jeg vet ikke om jeg kan sjekke om det er meg, da. Prøv å ta snakk, da, Thor. Ja, skal jeg snakke, da? Ja, det er jeg som gjør til at du hører deg selv. Der, prøv nå. Ja. Da var det stilt, ja. Var det stilt nå? Jeg hører meg slightly. Vi skal overleve. Jeg hadde jo på minus 20 dB, Tomrik. Ja, så bra, ja. Ja, for jeg... Skrudd opp til minus 15. Og så på oss. Så jeg må skru deg enda litt mer ned til 18, tenker jeg. Ok, det er spørsmålet om du hører hva jeg sier, da.
Hører du hva jeg sier da? Hører du hva jeg sier? Ja. Hører du hva du sier, ja. Ok. Jeg skrur opp volumen, vet du, så går det fint, det. Ja. Men, hører meg selv inn, ja. Gjør det. Ta, ta snakk igjen, da. Hallo? Der, ja. Ja, tror jeg det er greit, ja. Nei, jeg hører meg litt selv, da. Prøv nå. Jeg tror jeg skal... Prøv nå. Hallo? Hallo? Nå hører jeg ikke selv. Hallo, tror jeg er greit. Mhm. Hvis jeg... Brukte du kaffefilter, eller? Jeg måtte skru ned dokker litt. Da gikk det bra. Vi ser, Open Kim skriver jeg på den, sånn. Open Kim, ja. Ja, jeg er helt på å pakke det spillet nå, for å se hvor stort det blir. Det vil si, ja. Takk for alle søs her, vet du. Ja, det overbeviste meg ikke. Det forbrunner meg ikke. Det vil si, der er 60 megabyte. 60, ja. Jeg kan overføre det til deg nå, Kim, hvis du starter TeamViewer. TeamViewer? Mhm. TeamViewer. Skal vi se nå? Åja. Det er det fjernsynet her. Ja. Men skal jeg slå av streamen din først da? Behøver ikke det, skjønner du. Streamen din sender bare spillet den, ikke desktop. Så hent meg nå, sender jeg meldinger, for jeg ja, vet det. Tar ikke over kanna. Nei, det behøver ikke gjøre. Ja, hvordan var filmen, Thor? Top Gun-filmen? Ja. Der lente jeg meg hardt bak i setryggen og trodde at jeg var med. Og kjørt fly, og det er jo en stikke, og så den beste filmen som jeg har sett på lenge. Såpass, ja. Anbefales å se den mens satt ned på kino. Ja, for sånn. Der! Vi ser... Ja, det. Ja. Ja, der er dønne, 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 ok. Det ser ut som du har fått en blå flekk i panna, Kim. Ja, jeg vet det. Sikkert fordi at jeg har ikke på taklyset. Ja, det er sikkert det, tenker jeg. Vi ser. Skal jeg ta så... Du må si at det er sånn, skjønnhetsflekk. Ja. Det er som å få lavdu, det er jo skjønnhetsflekk i trunnivå. Så... Du må... Ennå da? Ta trykk på Windows... Windows-tasten din, Kim. Den som ligner på et Windows-flagg. Ja. Har du gjort det? Ja, jeg har gjort det. Der, ja. Jeg satt og spilte det som var på nettet i forhold til modden du har lagt deg, Tom Erik. Åh. At jeg var nede på jobben i går. Ja. Og det som er savnet på det brettet som vi spiller, det er det skogen og forbrenningsanlegget og... Og bokstandleggene. Ja, for at du har et der moddann som er inne her. Men dem kan du laste ned der nede, det er bare å gå inn i menyen. Online
Det står online content. Ja, nei, nå misforstår meg, fordi at det skogområdene og dere der, dem var på det spillet som jeg spilte på jobben, men det har vi ikke med på det som du har laget til med modda. Nei, for at du spiller original versjon, ja. Ikke, ikke det som tilhengen. Nei, ikke det. Er det en veldig rar fil du sender over nå? Nei, det er Kim Open TTD, en dotter har. Ja, akkurat. TTD, dotter har. Ja. Spillet heter Open Transport Tycoon Deluxe. Jeg har mange pakka versjoner av spillet. Vi får prøve oss på det da, Hustan. Nei, ikke i dag da. Ikke? Nei, blir på så jævla lenge nå. Nei. Klokka er jo kort på 12 inn jo. Ja. Jeg er jo ikke andre på... ...på nuklær nå, så sjekker jeg om alt er greit her. Jeg datt jo ned tidligere, gutte. Hvis da jeg logger meg på Sette Factory, vil dere komme ned på til meg og så kjøre litt rallybil da? Rallybil, ja. Hva skjer da? Hva lang tid tar opp her andre etasjen til meg? For det var den som ikke fungerte med. Så. Inne var det på hovedfabrikken da, nå tror jeg. Mm, takk. Der er avlommet. The main factory. Der har du et ikon på skrivebordet som heter Open Transport Tycoon Deluxe. Så den starter du bare å spille med, og da du skal ha allting som trengs nå. Hvor fint er hodet her, eller noe? Da har jeg koblet meg ut igjen. Skal jeg... Nei, nå har jeg koblet ut, og bare avslutt team. Gjør det. Red of the standard orange and gray factories. Try out or fix it. Approved color gun. Men det spillet er jo sånn da, Kim, at det spillet, det saver vi når vi er ferdige med å spille, sånn at når du går ut og spiller, så saver vi det, vi treene da, eller jeg saver det på serveren, og så loader jeg det ikke før vi alle tre er på igjen. For at det spillet kan ikke stå og gå når vi ikke spiller det. Det må kun stå og gå når vi skal spille det. Kun når vi spiller, ja. Ja. Kun når vi spiller, ikke når... Det er ikke sånn som Sette Factory at du kan logge inn når du vil. Nei, vi må starte... Jeg må starte det gamet på serveren. Når vi treene er klar til å spille, så starter jeg opp den serveren. Sånn som når en to spiller to player, så... spiller vi på et game, og da må jeg gå inn og trykke på at jeg loader det gamet. Faen helt, men da er det bare svårt til meg. Ja. Fantastisk. Hva er det så? Da er jeg her igjen, vet du. Skal du se, ja. Skal du se den selv? Lenge det her, ja. Skal du se. Det er sånn jakttrofé til meg. Du sa? Det er sånn jakttrofé du la ut. Ja, du kan bruke det. Det er statuer du kan sette rundt omkring hvis du vil. Ja. Skanner.
i dag. Nei, ja, det tok lang tid før å laste ned den da. Laste ned. Og så her, Kim. Du ser du har sikkert to ting her, masse forskjellige rart nå, men du kan lage deg en kasse, vet du. Så legger du ekstra tingene opp, sånn at når du dør, så mister du ikke alt det. Ja, og ja, du opp der jo, ja. Lager du en kasse som du kan løpe til da, vet du, når du... Hvis du dør og sånn. Skal vi se... Har du vært oppe her og jobbet du, eller? Nei, jeg kommer ikke så langt. Nei, sånn det. Nei, for det var det... Jeg tror første etasjen din fungerer. Her ligger det en sepper i. Fikk masse reservedeler. Der, ja. Da er ikke noe flere. Nei. Så det, jeg tror det var bare andre etasjen din som ikke fungerte, rett og slett. Ja, det var den jeg skulle opp til, vet du. Ja, sånn, ja. Så nå skal jeg også sette meg selv, da. Eller vil du ha R1? Det kan jeg godt. Skal vi se hvor det er en av? Den er en av hjørnene borte her. Åh. Så. Her. Ja, da er en på andre siden her. En plass. Her er kista mi i hvert fall. Skal jeg så ordne meg i kasse med en gang her? Kom inn på, men jeg får ikke rør på meg. Jeg får da snu på, ja, men jeg får ikke rør på meg. Nei. Nei, jeg har spanns ut, ikke noe vits å ha oppe her, i hvert fall. En av hjørnene her, altså. Det ligger en kasse borte i ene hjørnet. Gjør det? Ja, det er en sånn nuklere kasse. Ja. Ja. Men så er det så kom seg opp her, da. Så, nei, jeg finner ikke hvor du sitter igjen. Nei, jeg finner ikke heller, men kassa var ikke her i start for litt, ja. Nei, det er bare sånn nuklere kasser rundt her. Kanskje han forsvant nå? Ja, jeg tror det. Hvordan kommer du opp til andre etasjen din her, Kim? Nei, hvis du ser på andre kjerner så har jeg sånn stige, men den funker jo ikke. Og såpass, ja, du har ikke bygget noe sånn ordentlig sånn... veien, jeg. Sånn vei opp ned. Oi, jeg vet du. Men vi skal ta og få fiksa det, vet du. Vi får fiksa det nå. Hvordan kan gå opp her, da? Den kommer til toppen, så. Jo, den gjorde jeg. Er det? Ja. Dette nå, for da... Da er jeg ille ute. Hopp på den stigen som er til høyre der, sånn. Han er skia. Der, ja. Han er rett sida. Det går jo an å få en sånn skikkelig trapp ned her, da. Sånn trapp som jeg har brukt i min. Kjem ikke noe vatten opp i trappen. Går rundt.
Jeg kan jo lage en trappe her mens du jobber litt. Nei, det er noe da. Skal vi se... Water, ja. Han har noe. Da tror jeg skal ta så... Thor heter det. Streamer du ikke, Thor? Nei, jeg har ikke så langt opp den streamen, men... Derfor ikke har dukket opp her igjen. Jeg på feil plass til feil tid, skulle jeg si. Ja. Ja. Jeg kommer litt... Nei, jeg kommer ikke noe vann, vet du. Det er ikke trykker i jævlen. Skal jeg sjekke trykket nedover her. Det er noe fullt. Nei, jeg drar ut rammer på den gangen, hva skjer jeg? Så rammer? Ja, bilde. Åja. Røde striper rundt, skulle du tenke på nå? Ja, den striper som justerer rammer på bildet. Den var bare låsen. Bare låsen, ja. I jamme alvor. Sånn, vet du. Nå må du kunne sjamme av til Merik. Ja, skjer det nå. Åh, skjer det med bilder også? Very cool. Very cool, very nice. Lite med power. Men det var ikke noe strøm i meg. Da vet jeg det jo.
det nok liv og så kjører og blæser ned tuben og et tog med radioaktivt stopp som passerer deg med en gang, så kan det være at du døde. Ja, hvis du har lite liv, ja. Ja. Da må du faen meg lite liv også, ja. Nei, oppdatert 6, nei. Nei. Nei, man har lagt inn en liten oppdatering i sumpen. I den siste oppdateringen som kom nå. Så har man gjort en liten oppdatering i sumpen, sa de, men de sa ikke mer. De sa ikke om hva de hadde gjort i sumpen. Nei, jeg bare så for meg hva som kom til å skje hvis at du kastet denne bomba med radioaktive saker. Ja, du så det som om det var skikkelig heavy bombe, da. Etter han fortalt hva den egentlig gjorde, bare. Ja, men det var jo liksom på slutten av snutten, og da var det jo sendingen avsluttet, så du fikk jo ikke sånn resultatet. Jo, han sa jo det. Fikk jo se det, og det sa bare den eksploderte, og den spredde seg bare litt ekstra. Gjorde det. Den var veldig bra laget. Jeg trodde nå det var sånn skikkelig heavy atombombe, ja, men det var ikke det da. Nei, men den kallet bare for det navnet. Stairway to Heaven. Hæ? Jeg får noe med Stairway to Heaven. Ok, ja, jeg har laget en sånn ordentlig trapp til det her. Jeg har også laget en ordentlig trapp. Å, ja. Ok. Jeg må bare finne den og jeg lager en sånn trapp her som bare tar ett fundament bredde. Er ikke det sporet her som går nedover til en time til Amerika? Jo. Ja, men det. Uff, nå er det saving, da får vi se om en av oss må slutte å bevege deg, Kim, så ikke blir disconnectet. Vent og fint. Vi beveger oss for mye, hvis det er saving, så blir vi disconnectet. Ja, det var det.
Hvordan er det skjer at det blir saving da? For at jeg prøvde å fjerne noe, så... Jeg måtte kastet ut det. Ja. Jeg var selvfølgelig inn i et tog. Ja, men det var jeg også det. Du skal være trygg i et tog. Det saves jeg hver halvtime, og det, vi må bare ikke bevege oss. Men hvis det blir sånn nå, så må jeg ta øke. Øke denne intervallen her til en time igjen. Jeg husker ikke helt på at du får et problem med det hver halvtime igjen. Nei. Server fyll. Full, ja. Full av shit. Hva du sa? Server full, var det det du fikk? Ja. Det var. Når du kommer, så står du med shit oppe knæren. Ja. Det var ikke det innloggningsteksten, det. Det var som en sånn... ...feil. Jeg var med en av pilotene som skulle forestille å være sønnen til en gus. Hvem gus? En gus var jo makkeren til en Maverick. Ja. En som død. Ja, i filmen, ja. Ja. Sønnen hennes kommer som flypilot i den nye. Mm. En like gal han, ja. Jeg kan nesten si det sånn, ja. You crazy son of a bitch! Faen, jeg får jo bare retry her, jeg. Er det noen av dere som har kommet inn? Ja, nei. Jeg får retry, ja, og... Ja, jeg får retry. Større network error eller noe sånt. Prøver vi samtidig, og derfor at det her oppstår. Ja, det kan gå til. En av oss kan gjøre det først, da. Kan gjøre det, for jeg må endre saving-intervallen nå. Der, nå har jeg endret til en time. Sånn. Logger jeg inn først da nå. Åja, nå prøvde jeg også. Ok. Jeg prøver å vente. Ja, skal vi se. Fått en nedtelling. Der er jeg inne, da kan jeg gjennom noen prøv. Bare prøv, da. We own you står der på Fixit Tick nummer 7 her nå. Ja, vi eier deg, ja. Ja, det var bra. Jeg gjør det bedre, ja. Jeg har det rett i et ord. Visual Fusion Begin Called While Application Was Running. Level 26 da. Level up, kidding. We don't even have levels.
Yeah, we are not a World of Warcraft game, sier han da. Ja. We're not a WoW game, ja. Eller Willow and the Venus. Ja. Kastet ut, Thor. Ja. Var du ikke inne? Nei, skikkelig sånn litt litt av rite fra maskinen som sa at det var noen problemer med inne. Det var noe med bygging. Bygging er jo ikke. Jeg faen ble til disconnecta igjen. Ja. Network er jo ikke. Hva som skjer da? Ja, han savea igjen, vet du. Igjen, kjempefint. Kanskje sånn spiller du ikke, ja? Nei, da var det en av oss som kom inn og ble disconnectet igjen. Ja. Det var sikkert to, det. Ja. Ja, så prøv å komme inn dere nå. Ja. Vi holder på. Sett nå i fucking området og prøver. Network error, ja. Join game. Ja. Dette skal det riktig dette vi har fått. Are you real? Nei, om at jeg hørte den. Ja, såpass, ja. Du får ikke røde meg litt. Nei, men jeg restarter bare serveren. Gjør det. Skal jeg gå til deg? Nei, jeg bare står der. Da ble det slett av det at du døva nå. Så du, ja. Men det er ikke det samme som at du kanskje ikke havner der når du logger inn igjen, da, for du spørs, kan det at du døde rett før det? Vi får se. Ja. Vi får se. Jeg skrev en liten artikkel på at du fikk til din nettside, eller? Åja, det har du hørt å skrive inn, ja. Ja. Jeg skrev at nå har vi fått et problem med saving. Save game timeout and disconnect igjen, skrev jeg at dette var ikke noe problem, for dere fiksa dette problemet på forrige oppdateringen, men etter den siste oppdateringen nå
Så det problemet tilbake igjen, skrev jeg. Da har de ikke lagt inn den patchen på... Ja, men det er typisk sånn, når du fikser en ting, så kan du ødelegge en annen ting. Ja. Ja. Er det bare å prøve igjen, eller? Ja, du kan gjøre det. Du gaper greit, Jørgen. Ja. Han har erfaring. I'd love to stay and chat, but... Be nice to Steve, he's under a lot of pressure. He's doing some hard time. Okay. Kjører. Ut og rygge. Toget mitt er snudd, ja. Ut og rygge. Nei, spillet har snudd toget. Ja, så jeg bør rygge. Hvis ikke så har toget kjørt hele veien ned og rundt da, vet du. Ja, det er nok heller det. Hvis du ikke spiller og snudd toget, for da har det blitt mye feil i savegamene til folk. Gå til venstre, Kim. Der, ja. Opp der. Så går du til venstre igjen der, sånn, så går du bort til veggen, og så hopper du ned på høyre side. Ned hva? Det er bare så langt ned, skjønner du, fra veggen borti der, og ned på tog. Jeg er sikker på at du har nok liv. Ja. Jeg har fullt liv. Åh, jeg ser baggen til en Kim på streamen nå, ser jeg. Ja, men... kommer ikke ned her, jeg vet du. Bare fjerne den ene baggen, det. Gå litt lenger bortover, og så fjerne den ene baggen. Ja, hold på. Der, jeg tenker jeg fjerner baggen der nå. Så tror jeg du skal greie å komme rett ned på togskiden, da. Men jeg har ikke flyger. Nei, bare hopp ned, det er sikkert. Det er ikke så langt ned, ikke? Flyger? Ja. Ordner meg bil, da, hva du sa? Nei, du kan ordne et tog nå. Han skulle feire herifra nå når han kom hit. Ja, men skulle... Han døva jo. Åja, du er oppe der du, ja. Skal vi se da, transportation og tog. Tror du må tøtt kameraet litt lenger mot Ups. Høyre, Kim? Da tror jeg veggen din forsvinner fra streamen din. Åja. Sånn. Her var det en kiste som stod, ja. Nei. Er det vei? Ja, der ja, altså litt sånn helt der. Baksiden av det. Ja, det er bedre at det vises til venstre hjørnet ditt enn midt på. Mhm.
Det er det. Det var det som du skal få den kartinen jeg har her. Og har til over seg. Nok vegger rundt omkring på klatrehuset her. Kan ramme ned på denne siden. Ja, men jeg har da holdt den nettopp på å bygge det, og så blir det disconnect hele tiden og får ferdig det her da. Det er så lett å bygge det her når jeg ikke kan fly. Tror du ikke faen meg at det var også? Helvete, strit altså. Ja, det er noe svein i det. Ja. Jeg liker ikke trappen der, rett og slett. Nei, i hvert fall ikke når det gikk gjennom vegga. Da skjønner jeg godt. Men den er så smal. Må jeg stoppe rødt? Nei. Du må ikke gjennom, men... Oi, det er toget. Ja, der ja. Uff, du skjønner... Nei, jeg så... Jeg trodde jo, Kim, at du var på vei ut av fabrikken, ja. Ikke inn i fabrikken. Du kjørte jo inn i fabrikken igjen, du. Ja, nei, jeg skal hoppe på linja og sette på toget, så kjører du bare ut det. Ut det toget, hoved-E6-en, skal jeg til å si. Skal vi ta bak igjen da? Det er bedre to siste her nå. Nei, sier du det, ja? Det er to siste, ja. Så det ene er sikkert min, det andre er Kim sin, sikkert. Hva skal jeg ha nå? Så du skal til venstre på E6-en, jeg skjønner. Skal jeg til... Gå til venstre på E6. I vinsjene på kaja. Jeg skal på en her. Ja, når du kommer frem til E6-en her, så skal du til venstre. Kommer frem til E6-en. Ja, det her er jo bare tog, det er linjer som går til Gigafactoryen. Ja. Den som går i runden som vi laget det, Tom-Erik. Ja. Der da. Jeg tar det toget som... De fire sporene de går inn på den hovedlinja som vi har laget som en sirkel, det er Kim. Går du igjen du er, Kim? Han er ved hovedfabrikken. Jeg har kjørt noe etter deg, du så jo toget ditt der. Forsvant det toget ditt da. Ja, han fjernet deg. Du har kjørt passerten du nå. Faktisk. Men skal jeg på samme linje som deg? Ja, ja. Ja, da kommer jeg opp dit. Det er jo ikke radioaktivt. Nei, du har jo ikke noe propell eller noe som helst. Nei, du var jo borte. Så du må bare gå og hente dere
hastighetsutdannet der. Du tar med to stykker som møtes bort på E6-en der. Hvor er hastighetsutdannet da? Det er vel ikke... Tor kan gå og hente tak i de. Hva er den kofferten, dere? Ja, det ligger mange i kofferten, men Kim, hvis han ikke har lagt igjen igjen. I en koffert borte i en plass. Jeg kan må da være nede som er dere selv, men... At du sier bare ta med hastmatt fullt. Her er det noe kost ikke har skjedd. Sånn. Det er langt borte i den, Kim. Faen. Hva som skjer da? Jeg vet ikke, hva du er på med. Hjelp med du, Kim? Det er vi da. Nei. Her! Her er jeg bak deg. Kom hit her, du. Sett på tog, og så trykker du på E på toget. Ja. Transportation... Nei, ikke den linjen der, nei. Der, ja. Der, ja. Som er imot meg nå, eller? Det vet jeg ikke, eller? Kan vi se i den sumpen her, kan vi se sakte, Kim? Kan vi se om vi ser noen endringer her? Det har bare gjort noen endringer her, sa de. Det er mer trær, kanskje? Det er veldig mye trær her nå. Holy Frey said. Hashtag SDIke has won 5 from the jump catch game. Fully Frey said. Hashtag SDIke has won 5 from the jump catch game. Da står jeg nedpå her. Det er en Kim også, ser jeg. Nei! Ja, ta ned sporet av det. Nei. Hvor var det da? Hvor var det meg hen? Jeg tok også slettet toget, men... Så den forsvant sporet, ja. Ja. Her ligger jeg. Ja, du ligger den på her. Vent opp, ikke trykk på noen ting da. Han ligger nede på her i en plass, han skal vi se. Du, det er som du, det er som spøtter jeg på. Ja, den er på her. Han er død, og nå ser jeg. Ja, men... Jeg ser jo det. Resetten.
Nei. Bare la den ligge her. Oh shit. Fuck, altså. Helvete, nå får du gå ned og leve av oss begge to, Thor. Har du ikke liv? Jo, jeg bomma på stigen. Ja, ja. Jeg ligger ved siden av deg. Ja, der kommer han og tramper på oss. Jeg bare skyter på en Thor, han der. Sagen opp da, det går da ikke an. Nei, det var du også. Nei, ja. Nei, du... hvorfor kunne du ikke bare gå bort og tatt sverdet på han her, selv om du skal hjelpe meg med den idiotiske bombedriten? Uff. Jeg hadde faktisk sverdet foran meg. Ja, og så greier du å dø. Ja. Da skal jeg gjøre noe. Nei, bare ligg der, Kim. Hvis ikke så må du bare gå hele veien sånn. Hvem er det som sitter ved siden av så, den, da? Som vi må gjøre. Hvem flere som har vært inne i spillet? Nei, det har ikke vært noen i det, flere inne i spillet. Det er bare vi som havna der. Du har havna her, du da? Ja. Ikke en damn shit der da, vet du. Hva mener jeg, hvem som har vært inn i spillet? Det har ikke vært noen inn i spillet da, det er sånn. Men, du ser det for å sitte liksom. Ikonet ditt sitter jo på. Det var bare ett ikon da, du ser slik. Helvete. Faen altså. Det skal være så forpurt vanskelig å så gå i den forbanna stigen, altså. Faen, altså. Ja, men vi får ta trappen, så gjør vi navn. Jeg blir så lei av å døve det spillet her. Jeg er tålig til å dette noen ting, jeg, nå. Du er igjen. Hold tak i kofferten, den tror jeg. Skjønner ikke at du skal ikke gå noe dø. Det er, vet du, med livvann og... XDKRFF1K said, hello. Hello. I'm not trying to respawn them, so... No. Okay. Hey, the music up, I think. Ja, du logga ut, ja. Hva skjer da? Å, Gud. Hva er det da? Ja. Det saves igjen da, vet du. Det blir vel disconnectet likevel. Er ikke en gang i timen da? Ikke hvis du logger ut. Nei, det var ikke bra. Nei, det går bra, det er sikkert. Nei, men da... Det er jeg vil, jeg. Det er noe greit, den. Takk, Husby. Ja, godt. Okay. Ha det bra. Hei. User disconnected from your channel.
havnet bort til hubben du også, da. Jeg vet ikke. Ikke penger. Du har selvfølgelig kunnet ha loadet opp på det. Nei, nå ble det loadet. Ja, restart serveren er her. Nå er jeg tilbake igjen der på... Ikke... Sorry at vi døva. Ja, faktisk. Ja, det, du er vel sikkert i toget da, ja, tenker jeg. Så ikke du er i nærheten av her, tenker jeg. Da har jeg laget vegger der ute, så det går an å gå opp uten å gå ut for. Stemmer det? Ja. Jeg har igjen, men det blir jeg nødt til å sette meg ned og se når vi avslutter her i kveld. Eller natt en gang. Åh! Må du se for denne episode? Ja. For det. Før jeg at jeg ventet på at jeg skulle gå til bussen, sånn ut. Ja. Så holdt jeg på med den siste episoden på sesong 4 av... det som jeg sendte deg bildet av i går natt. Ja, men det kan du jo se senere. Stranger Thing. Ja. Ja, men den forsvinner ikke, vet du.
vel det, men jeg har bare en halvtime igjen. Ja, du har 80% av episoden, ja. Congratulations, you made it to the loading screen. Ja, du havnet på toget igjen, ja. Ja, det var noe positivt i hvert fall. Hører jeg, du kom, tror jeg. Nei, jeg kom springende, ja, men toget kjørte meg ned. Ja, såpass, ja. Nei, det er vel noe man må gjøre selv, ja. Man må gå opp trappa selv, ja, og kan å gå trappa selv, altså. Man kan gjøre alt for dem. Skal det bort i vinduet, eller ikke? Ja. Så jeg tenkte kanskje å lage en utgang her, sånn at han kom seg under her, for eksempel. De står jo ikke i vater, de her, vet du. Oi. Må være forsiktig. Så. De ligger jo i vater, ja, men de har ulike høyder. Ja, det er sånn. Vi ser hvis jeg setter på dør her nå. Her ute. Da blir det bra der, vet du. Yeah.
sett hur jag har varit det. Jag kan ha sett då bara en sån grej här då. Det har han för det är ordentlig trapp upp till andra etasjen sin, och så går han och går ner i den etasjen under det. Ja, det hela etasjen här har inte fått att fungera. Ja. Ja, det är något ström upp här. Det är något ström i den grejen här. Det är det inte det? Det är något flygelström här. Ja, jag tar på här som är sutt. Ja, här går det an å ha på flygegreia hvis du har en sånn inhaler, for du mister liv bare sånn 30 sekund. Så da må vi finne ut hvorfor det ikke er strøm der. Vi må få strøm opp hit. Den her går under her. Men jeg har heller ikke noe strøm på. Så jo, den var strömmig. Jag fick nog den där upp hit. Där, där är det ström förlubbig. Nei, andre etasjen, så er ingen av nukleareaktorene som går. Jo, de gjør det nå. Andre etasjen, du. Ja. Hæ? Nei. Ingen av dem som går. Vannet kommer ikke opp hit. Det er vannet som er problemet opp hit. Det er det. Og de får ikke våtar. Ingen av dem. Den ser ut som man får vann, men man får ikke uranium fuel cell. Det er noe vann i rørene inni den, ser jeg. Ja, den kommer ikke opp. Kommer ikke opp, du ser det når du trykker på nukleareaktoren. Som ikke har... har... jeg så det. Vann. Den är ja, den ena är fan, så det var vann på det.
får ikke uraniumfuel, så jeg fikser en neppe her. Sikkert fikser det der også. Hei, nå begynner den. Der forsvant vannet, ja. Det er ikke vanntrykk nok opp hit. Rett og slett, det er vanntrykket som ikke stemmer opp hit. Alle har nuclear fuel rod, det er bare vannet som Kim Akegrin har fått vannet her til han kom. Rett og slett. Det er ikke fort. Jo, her. På det ene røret her, så er det fullt vanntrykk, ser jeg. Det ene, hvis du setter på en pumpe på denne her nå. Det beste er egentlig å gå helt ned. Og så gå og sette på en og en pumpe oppover, tror jeg. Prøv å sette pumpen her, da. Hva kan det skje? Så en av dem starter opp. Spørsmålet er da å ha strøm hit, da. Strøm hit hvor? Til pumpa. Ja, skal jeg pumpe under der, altså? Ja, det var da. Ok, ja, det er strøm. Nå kjuvelånt deg en ledning her, jeg mener. Ja. Sier fra når du har stått på pumpa. Jeg har gjort det allerede. Det vises at det er bevegelse på vannet i... Det er to reaktorene her, men det er fortsatt så er det for lite. Ja, det er ikke nok, nei. Da lever den ikke 300 vanntrykk helt fram. Mister vanntrykket på veien, rett og slett. Den var det den du står ved. Ja. Altså til den til venstre for meg. Ja. Det er alt for lite vanntrykk. Ja. Ja, så det må mer pumpe på før det kommer hit. Ja, for det er et greier på 600 skal være her. Ja. Vi kan nå sjekke det vanngreia på den der. Vannpumpa der skulle jo satt lenger bortover her, vet du. Så den satt den borti her i en plass. Da vannet kommer opp. Her skulle ja. Den av, skal vi se. Ta bort den vannpumpa bort på deg. Jeg tror jeg skal sette på en her. Ok. Så det hjelper. En gang til. Ja. Det stoppet rett før i kneet her oppe. Sånn, fjernet den borti her du. Ja, gjort det.
Skal vi se. Da satt den. Men det signalet som du sendte på den pumpa. Ja. Det kom til siste kneet før at du går opp i anlegget. Ja. Men den pumpa borti her, den skal greie å pumpe resten fram hit den også. Så hvis det ikke kommer opp nok vann nå, så er det at det kommer ikke nok pump, nok vann opp til hele etasjen. Ja, da er det det du nå sist sier, fordi at det står null vann til. Ja. Det tror reaktoren ut. Det vil si en pumpa er satt på rett på oppersiden av hele etasjen. Den må stå der. Da er det vannet som kommer opp til hele etasjen, så det vil si under her da. Det må være en av de rørene der som trenger hjelp. Ja da. Ja, han har ikke laget noe sånn, eller like en sånn som jeg gjorde bortpå til meg da, at jeg laget sånne tanker øverst, og så ble det fall igjen da. Nei. Han tar det rett ifra bunnen han som. Den tabben han har gjort da, sånn. 1, 2, 3. Ja, men det går å fikse det, det er bare det at det blir litt vanskeri. Skal vi se, det rør nå med 1, 2, 3. Skal vi se. 1, 2, 3, det røret der. Ja da. Røret der. Fargelegger det røret forløpig. Du vet at røret snakker. Det er det gule røret. Det er gult til deg også. Holy Frey said, Zero Axe 2 has won 5 from the jump catch game. Det står det pumpe helt nederst ned på det, men... Pumper den pumpa, altså. Holy Frey said, Zero Axe 2 has won 5 from the jump catch game. Ok. Han lyser et hele... Det er ikke rart det, da. De har et strøm. Nei. Uff, det må vi ned og fikse. Det er bare en sånn ledningestav her med strøm inn til pumpene, men det er ikke noe som det er koblet til noe, tenk. Å nei! Nå så har du kommet deg ned dit allerede da. Faen så fort du går trapper da. Det var jo du, ja. Nå... Neida, men vi... Sant. Vi må fjerne... Vi må ta strøm ifra en ekte plass, vet du. Ja, ja. Så... Jeg tror hvis vi går... Hvis du går opp og kikker nå, skal du se at da blir jeg trykk opp her. Så... Ja. Her er det noen som er død, du. Ja, det er Kim der, ja. Ja, det må være Kim sin der. Dunk dunk.
Helt annet for at jeg går oppover da, da hører jeg går på, glasset. Lenger opp. Nå ser jeg hvilken av... Hvilken av dem var da? Nei, ikke noe. Det var hvilke. Det er bare å trykke på dem og se om det er noen som går det. Det faller jo ned igjen, men det er nok til at det fungerer i hvert fall. Det skjer ikke. Nei, det er ikke noe til. Han gikk andre veien, du sier. Kjører ikke til jeg begynte å klø igjen til meg nå. Det er tøyt. Her er han, vet du, dem vi kikket på. Jeg røker det med vatten, ja. Helt bort på der. Ja, den her får for lite i hvert fall. Sånn, for det er bare å, stoppe en det til vannet fyller seg opp, sånn. Når vannet fyller seg opp, sånn, så skrur vi den på igjen, sånn. Så ser vi hva som skjer. Nå skal vi se om den greia holder på vannet. Holder den på vannet, den du står ved. Nei, i alle fall så fyller den på trykk på 2 sekunder i etterkant. Ja, men da, de to der er i orden nå. Ja da. Jeg tror det, det ser sånn ut. Den går av flikken ned så gærlig at den, at reaktoren stopper. Nei. Ikke foreløpig i hvert fall. Der var den fiksa. Flygestrømmen her, den trengs ikke etterpå. Ja, det er to nesten da. Ta dem til venstre her da. Ja. Så. Her står det noe water på. Den får... For fuel rod da. Ja, det er den for fuel rod. Hopper ned her. Det er for lavt trykk på de toene der, altså. Ja. De toene går... Der.
nesten borte for der, de går ikke. Hvor det borte å se? Det må jeg pumpe til. Her vet du, jeg må i hvert fall jeg pumpe på i etasjen her. Vi skal se. Nei. Jeg vet da at da blir jeg enda truttere med det. Jeg pumper den i hvert fall. Om det er nok, det vet jeg ikke da.
seile og spille igjen, ja, så jeg. Ja. Så da. Så du meldingen min? Ikke spille, nei. På Messenger, eller? Nå skriver jeg for meg selv, så du skriver bare gjør dere, da, ja, ja. Skal du skrive det da? Ja, ja. Nei, jeg skrev det på... Jeg skrev det på Messenger. Nei, jeg har ikke fått det på Messenger her, nei. Har du ikke trykket enter? Nei. Nei, nei, jeg har... Så... Det er bare... Jo, jeg har skrevet det, eller? Nei, det har ikke kommet her. Det har ikke blitt sendt. Er det på Facebook da? To minutter siden. Facebook... Jeg må skrive det i en kommentarfelt under videoen min, du. Ah. Ja, det... Jeg tror jeg skriver det der, da. Ja. Når du tar kveld, altså. Ja, jeg tror det. Ja, det har vært en lang dag i dag, sånn. Ja. Nei, men det er greit, det er ikke. Ja. Jeg tror jeg skal fære til en trygg plass å logge av her, ja. Ja. Skal du logge av en du har? Nei, akkurat det tenkte jeg på en gang, så det var så greit med det. Ja, men jeg... Jeg overlevde når jeg logget inn igjen her nå. Så mest sannsynlig så overlever du, for at jeg hører jo at han tar på buksa i det du trykket join game. Så hører du jo at han tar på buksa. Så store sjanser for at... Kasten rett utenfor, ser jeg. Nei, jeg vet ikke hvem... Jeg hører på det. Ja, det er kasten din. Kasten, død du da? Ja, tydeligvis. Ja, den der kan være den i første sted, da. Nei. Dere der er garantert kasten min. Åja. Skulle ha vært i trapp enda lenger ned her. Skjer det. Ja. Ja, for jeg fiksa senere. Ja, hvor skulle jeg kjenne. Nei. Ja, da. Nei, men prates i morgen, da. Ja, greit, jeg kjører tur. Nei. God natt.